Hallo alle ute, og velkommen tilbake til en splitter ny episode av Ludvig spiller Fortnite. Denne gangen så er det uten webkamera da, fordi jeg er litt lat og får ikke heller OBS til å fungere om dagen. Men jeg satt utmarker på tiltid, men jeg hopper ikke på tiltid i dag. Jeg tror jeg skal hoppe på retail, fordi det er jo, alle vet at det er tiltid nummer to. Så let's go tiltid nummer to liksom. Det er der det skjer, det er der alt det bra lute er, og vi slipper å dø. Så why not, liksom? Jeg vet ikke helt hvor vi skal egentlig lande, da. Ok, vi lander det huset her. Vi lander det huset her. Uansett hva som skjer, så skal jeg lande her. Kommer det noen andre, egentlig? Ok, ja, det er andre her. Ok, da kan jeg gå for kills, vet du. Da skal jeg vinne. Det gamet her, sånn, skal jeg vinne. Easy, vi hører siste som er her til hjemme, så det her er good start. Og vi får en RPG, vet du, og en boogiebomb. Why not, liksom? Kan jo ta vare på det også. Boogies er jo ikke så dårlig. Men jeg er ikke helt i rocket mode også, som jeg ville foretrekt å ha. Kanskje, nei, jeg dropper det hvis jeg finner noe ny RPG også, for å si sånn. Men inntil videre så har jeg med meg. Det jeg egentlig har litt lyst på nå er shields også. Men ja, wood er også bra. Wood må man nesten ha for å klare å vinne games også, for du må jo bygge deg opp selvfølgelig. Bare for å få komme opp i høyden, så må du jo bygge litt. Og high ground er jo også veldig viktig. Ok, det var ikke skitt der. Ok, det er sånn guided missile her, ok. Men det må vi passe oss for den er dritfarlig. Ok, ja. Det gikk bra, fordi den ikke rakk bort. Ikke det? Oh, lille RPG, det tar jeg gjerne med meg. Heller den enn blå, liksom. Blå er jo for noobs. Ok, nå har vi fire RPG'er, det her er sykt, vet du. Ok, vi bygger oss opp her også, og tar med oss kista. Kanskje vi får en guided missile vi også. Jeg vil gjerne ha én guided missile, altså. Ok, shields, det er jo nesten ikke bra. Why not? Jeg kommer ikke til å plukke opp de egg launcherne. Fordi jeg klarer faktisk ikke å bruke dem så veldig bra. Så da sier jeg, fuck that shit. Ok, jeg kan ikke se eller høre noen, det bekymrer meg egentlig litt, altså. Ah, vi falt ned. Det er ikke bra. Ta med alle rockets, altså vi klarer å finne oss, så stikker vi ut herfra igjen. Etter at vi har tatt med oss kista, altså da, fordi jeg har lyst på en guided missile, please. Kista her inne, let's go. Guided missile. Nei. Ok, minis da, det er jo nesten ikke bra. Ta med bare neste opp. Ok, det er siste til. Får vi ta med oss den nå, da. Why not, liksom? Ok, det er small shields. Ok, nå skyter noen opp en sånn guided missile. Nei, jeg fikk ikke bygd der! Åh! Jeg fikk ikke bygd der, det der er litt krise egentlig. Ok, small shields fort. Det kan redde livet vårt, men jeg vil finne han før han skyter ut en ny. Ja, han er bak steinen. Ok, vi tok han. Vent, er det flere her? Guided missile, skal vi ta med? Vi tar med. Eller skal vi avgjøre? Jo, vi gjør det. Det var egentlig den jeg ville ha, så why not? Ok, nå ble jeg nesten litt nervøs her. Vi er ikke så langt fra cirka det heller. Jeg trenger så sykt bandasjer. Eller helset medkit da. Selvfølgelig helset medkit, men det er kanskje litt for mye å be om i dag. Til å hile skrotten litt med. Det er det tydeligvis, ok. Jeg kan jo sjekke her inne sånn fort om det bare ligger bandasjer her. Nei, det ligger wood. Det er like bra det. Trenger jo ikke fullt liv heller, så lenge jeg er god. Men er jeg god? Det er spørsmålet. Ok, jeg må reloade alle gunsa. Det er jo nesten det viktigste på denne moden her, er å ha rockets er klare til enhver tid, for å si det sånn da. Ok, vi går opp her. Let's go. Finne bandasjer er mitt mål. Ingen bandasjer her. Det synes jeg er dårlig gjort. Gi meg bandasjer da. 34 liv, det er jo ingenting. Ok, nei, det var ikke bandasjer.
Flare rockets, de er ikke nøydaktig, selv om jeg mest sannsynlig ikke får brukt opp alle de jeg har en gang før jeg dør. Der er siste. Der kan det være et medkit hvis vi er veldig heldige, eller en chug jug hvis vi er enda mer heldige enn det. Vi får se. Eller bare bandasje hvis vi bare er heldige i det hele tatt. Ok. Chug jug, chug jug. Nei, det var ingenting av det vi ville ha, jo. Ah. Oh, bandasjer, bandasjer. Yes. Heal, Ludvig. Heal, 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 heal. Ok, det er 23 stykker igjen, og vi har bare fått ett kill, men vi har bare møtt på en person nå, da. Det er det. Jeg har ikke møtt på noen i gamet her. Det er et veldig uinteressant game, egentlig. Det skjer jo ingenting her nå. Der er den. Jeg skal bare oppsøke han, og skal bare drepe han. Jeg gidder ikke å la folk leve lenger. Jeg tror han gikk inn i huset, så da er det bare til å gjøre sånn, da. Eller gikk han inn i huset? Ok. Hva var det for noe? Jeg ble avbrutt med en gang. Ok. Ok, vi tok han, vi tok han. Yes. Og han har launchpad. Og 4 minis, why not? Da har vi fylt opp minisa våre, og så er det egentlig bare å reload alle RPG-ene før vi daver igjen. Jeg har ikke lyst til å dø igjen, vet du. Holder å dø en gang. Ok, flere rockets, flere rockets. There we go. Det skal ikke bli noe mer skadet, for da vinner jeg jo ikke. La da det nå. Guiden min sånn er... Oi, det er 5 portis alltid, det vil jeg være med på. Det er... Jeg vet ikke hvor jeg bor, men jeg hørte på bare cirka her borte. Hvor er de? Seriøst, jeg vil ha kills! Det er derfor jeg kom hit, for å få kills. Jeg kommer ikke her for å vinne. Jeg kommer bare for å prøve å drepe flest mulig mennesker. Ok, hvor er det? Jeg ser ingen. Dette er ikke bra, dette er ikke bra i det hele tatt. Please, la meg bare drepe henne. Ok, jeg synes jeg hørte skrikt, men det gjorde jeg vist ikke. Jeg vet at det er noen i så til ett sted. Ett sted! Men hvor? Hvor er den? Ok, jeg tror vist ikke fordi jeg begynte å føle meg veldig utrygg her oppe. Jeg fikk en dårlig følelse akkurat nå. Nå får vi sikkert en rocket i trynet når som helst, så... Jeg tror vi stikker videre mot sirkelen litt, liksom dypere inn i sirkelen da. Kanskje vi skal gå mot shifty shafts, se om det er noen der vi kan drepe. Vi må bare bygge oss opp på fjellet her nede fra. Selv om vi har low grounds nå, det er heller ikke helt bra. Ok, vi bygger oss opp her vi. YOLO! Her er noen bygd fra før, så vi kan jo bare låne den. Kommer det noen? Nei, jeg kan ikke høre noen, hvertfall. Nei, tuller du? Ok, jeg tok ikke damage. Hvordan greide jeg å falle ned der? Ok, jeg er noob tydeligvis. Da får vi ikke high grounden, med mindre vi bygger oss opp her, og det tror jeg vi faktisk skal gjøre. High grounds har så mye å si. Hvertfall når du har rockets. Jeg kan vel egentlig si high grounds har noe å si hele tiden, da. Han nuben, han drepte meg nesten. Ok, men det er greit, for vi overlevde. Ok, vi gjør sånn vi. Og så bruker vi det medkittet hans. For han skadet oss faktisk en god del, han der, altså. Her begynner det å bli skummelt, jeg tør ikke å spille mer. Men vi har hatt 3 kills da. Inkludert en nub faktisk, han der var jo ikke... den beste spilleren jeg har sett. Men heller ikke den verste. Det er rart det grannet der. Jeg har sett verre spillere, faktisk. Men det er greit i hvert fall å skade meg en god del. Ok, er det noen flere her? Er det noen flere? Nei, det høres ikke slik ut. Og ser heller ikke slik ut. Så da antar jeg at jeg er safe her. Cirkelen har blitt mindre også. Det er vel veldig rar Final Circle, ass. Hvor mange games har du tatt der du er alene i Tilted Towers, liksom? Ja, tenkte meg det, ja. Det er null.
Eller kanskje en av hvis du har hatt veldig flaks og sånn. Men det er ikke så ofte det da. Ok, ser vi noen i tilte da? Det er jo det store spørsmålet. Jeg ser noen der borte i hvert fall. Ok, det er flere der borte tydeligvis. Ok, og der kommer det noe med launchpad. Please, la meg treffe han her. Not today. Fake and gay, fake and gay. Det der var fake. Han skulle vært død. Han skulle vært så død. Men det er han da tydeligvis ikke, ok. Vi må hile før han sender en ny rocket på oss, så vi faktisk er død. Ok. Hvor er han? Han er i det huset der. Der nede, tror jeg. Sendte han en. Ja, det gjorde han. Hvor er han nå, da? Han er bak til treet. Nei, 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 jeg får ikke meg! Åh! Let's do this shit. Han bare døde. Jeg får beskytte mitt eget flesk akkurat nå, ass. Ok. Det begynner å bli veldig skummelt. Jeg åpner ikke opp her ennå, ass, for å si det sånn. Jeg er død. Kan du ikke get over it? Ok, jeg tror vi skal stikke av nå mens vi har sjansen, ass. Inn i sirkelen. Å nei. Ja. Det var vår beste taktikk, ass. For hadde jeg landet, så hadde han jo visst hvor jeg... Eller hvor han skulle sprenge meg hen. Så jeg tror jeg... Vår best call is to just run away from the trouble. Ok, det er flere trouble, eller mer trouble der, så tror vi bare bygger oss opp i high ground nå mens vi har sjansen, ja. Å nei. Dette er ikke veldig bra, ass. Vi tok han. Det var en John Wick. Der ble jeg litt for stille, ass. Bare fordi de har drept meg før, da, for å si det sånn. Ok, vi tar den lille over. Han hadde 4 minis. Det er helt perfekt. 3 stykker igjen. Åhå, klarer vi dette? Klarer vi dette? Det er det store spørsmålet. Jeg skulle vel egentlig hatt litt mer... av alt. Å nei. Ok, han er der. Da vet jeg det i hvert fall. Det er meg mot han! Det er meg mot han!
Ja, Victor Lilian! Vi vant! Dette var nesten litt sykt, det gamet her, ass. Vi fikk bare 5 kills da, det var egentlig litt dårlig. Men tusen takk for at du har sett på, folkens. Dette har vært Fortnite Battle Royale Rockets Mode, eller High Explosives versjon 2, da. Ok, tusen takk for at du så på. Husk å trykke på like og abonner, så snakkes vi. Ha det bra!